Hei sånn, guys! Snubbelk her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så blir det en vlogg. Vi rakk dessverre ikke å spille inn Agrarian Skies til i dag, så det blir i morgen, beklager det. Men, da blir vloggen i dag. Så ja, tusen takk til alle som har sendt brev og så videre. Wow, det er mye å gå gjennom. Jeg er jo bare en på kanalen. En finger. En på kanalen, så det tar veldig lang tid å gå gjennom alt sammen alene. Så... Når jeg jobber med det, jeg jobber for harde livet, jeg har sendt ut litt post, det er mer som skal sendes ut nå til fredagen, hvis jeg rekker å svare på det. Det er så sinnssykt mye, men jeg skal svare, jeg svarer på alt, beklager bare at det tar litt lang tid, men det kommer i hvert fall. Så ja, jeg har pyntet meg sånn i dag, fordi jeg skal i møte nå straks, jeg må hoppe på tog om en halvtime, så jeg skal ned til byen, jeg skal møte... Jeg gidder ikke si det enda, jeg. Det er ikke så offisielt enda. Så jeg venter til jeg vet at det er offisielt, sånn at jeg ikke sier noe jeg ikke burde si. Så ja, det kommer noen spennende saker etter hvert i hvert fall. Det er mye kult som kommer til å se fremover. Så ja, jeg håper dere i hvert fall liker de nye episodene. Det er jo A Story About My Uncle. Det virker som at dere digga det, fikk jo godt over 1000 likes. Det er jo helt amazing. Og så Trials Fusion, det er jo helt fantastisk spill. Så her har vi en liten serie gående nå, Road to 100%. Jeg tror det kan bli ganske morsomt. Jeg kommer så klart til å gjøre en god del opp kamera. Men sånne morsomme maps og sånn, de kommer jeg garantert til å legge ut på YouTube. Så... Jeg har sett at det er mange som kommenterer sånn, «Åh, Newberg, ikke spill spillet hvis du blir sur og sånn». Det er bare tull og tøys. Altså, jeg blir kanskje litt sånn der frustrert og alt sånt, men det er bare moro. Det er bare moro, jeg blir ikke sur. Nei, så dere må ikke misforstå, det er bare humor, det er bare moro, så... Selv om jeg blir litt sånn sinnet og bare, «Åh, hvorfor?», så er det bare for moros skyld. Så ikke tenk på det, folkens. Så jeg håper i hvert fall dere liker det. Det ser ut som at dere tar det godt imot. Så hvis dere har skjønt det, så har jeg laget den nye norske kanalen. Det... Altså, sånn jeg har forstått det, så er ikke dere så veldig glad i League of Legends. I hvert fall, altså, jo, mange av dere er glad i League of Legends, men ikke de fleste av dere. Det er kanskje 10% av dere som er glad i League of Legends, så jeg tenker vi gjør en liten forandring på kanalene. Den nye kanalen, den kommer til å bli en ren League of Legends-kanal. Der kommer jeg til å laste opp uncutta baner, eller runder, hvor vi gjør det sånn delvis bra, og vi kommer til også å lage highlights og så videre. Alt dette kommer nok til å bli på norsk, jeg er ganske sikker på det. Men ja, det er ingen norske League of Legends-youtubere i Norge, så vidt jeg vet, som laster opp på norsk. Så beklager hvis det finnes, men så vidt jeg vet, så gjør de ikke det. Så jeg tenkte, la oss lage det, siden jeg synes League of Legends er et veldig bra spill, og det fortjener å ha en norsk YouTube-kanal. Så den kommer mest sannsynlig til å bli norsk League of Legends YouTube-kanal, og den hovedkanalen som dere ser på nå, den kommer til å bli en generell gaming-kanal. Jeg kommer aldri til å gå bort fra Minecraft så lenge Minecraft er populært. Så dere trenger ikke bekymre dere, det kommer Agrarian Skies, det kommer Survival Games, det kommer Minigames hver uke, så det er awesome. Og så kommer det litt andre spill innimellom. For eksempel, jeg har jo et partnerskap med Ubisoft, så de sendte meg en mail i går og ga meg en liste over 3 forskjellige spill som jeg kunne laste opp en episode på og ha en konkurranse som dere tjener ganske mye på, og det er 3 rabattkoder på 50% avslag. Så hvis du har lyst til å kjøpe Assassin's Creed Black Flag, jeg elsker Assassin's Creed, så kan du liksom få 50% avslag på det, hvis du er med i konkurransen. Så jeg har ikke valgt spillet enda, det er 3 forskjellige spill, det ene kommer jeg ikke til å ta, fordi det er ganske brutalt. Eller, jeg kunne tatt det, altså det er ikke så ille. Og så er det et kort spill, sånn der Hearthstone-type spill, og så er det et annet et sånn der type Clash of Clans i 3D. Så jeg tror det kanskje blir det type Clash of Clans i 3D-spillet. Jeg er litt usikker, jeg er nødt til å laste det ned og sette meg inn i spillene. Så når det blir lastet opp, så kommer det til å stå i tittelen sånn Ubisoft konkurranse eller et eller annet, og da må dere klikke innom der, siden da vet dere at dere har muligheten til å vinne noe tøft nå. Så ja...
Det kommer masse spill, sånn Ubisoft-spill. Ubisoft har jo i hvert fall 4 nye spill som kommer nå i høst. Det er jo Far Cry 4. Det tror jeg ikke jeg kommer til å laste opp så veldig mye på kanalen. Kanskje litt grann. Det er Assassin's Creed Unity. Det gleder jeg meg veldig til å spille. Det kommer mest sannsynlig til å komme litt på kanalen. Og så er det The Crew. Det er jo helt fantastisk. Det er bilspill. Det kommer garantert til å komme litt på kanalen. Og så er det The Division. Det vet jeg ikke helt hva er, men jeg skal ta og finne ut av det. Og det kommer helt sikkert litt av det også på kanalen. Så det kommer til å bli ganske awesome. Så stor takk til Ubisoft. De er helt fantastiske. Det kommer også til å være noen sånne spesielle eventer som jeg ikke har lov til å prate om enda, men det finner dere ut av etter hvert. Så ja, jeg håper dere i hvert fall koser dere, ha hatt en fin sommer, det er jo snart skolestart, det er vel 5 dager igjen, så vidt jeg vet. Begynner vel på mandagen, tenker jeg, det er onsdag i dag. Så uansett, folkens, tusen takk for at dere er awesome, dere er fantastiske, altså vi når snart 60 000 abonnenter, det er helt amazing. Og på 60 000 abonnenter så lovte jeg sette video. Hvorfor lover jeg sånne ting? Hæ? Hvorfor lover jeg sånne ting? Har dere lyst til å se hvordan rommet mitt ser ut? Hæ? Se alt rotet, oh my god. Oh my god, se post, rot overalt. Så greia er jo at jeg skal lydisolere det rommet her. Så jeg kommer til å ha fullt av sånne der sorte puter bak her og bak skjermene. Jeg kommer til å ha en svær TV på veggen der, og alt det der har ikke jeg fått tid til å sette opp enda. Og pulten min, den bare driver og gynger, så jeg er nødt til å ta og demontere den igjen og skru den på nytt, fordi jeg har montert pulten feil. Jeg er ingen snekker, så ja. Supert. Thumbs up. Men uansett, folkens, jeg tenker det var det for i dag. I morgen kommer det Agrarian Skies, fredag kommer det Survival Games, på lørdag kommer A Story About My Uncle, og på søndag så kommer det Minigame. På mandag blir vel Trials igjen. Så vi har planen klar. Alt er klart til å lastes opp, så det er amazing. Så uansett, folkens, jeg har også kommet hjem fra Torekon, som dere sikkert ser. Jeg er ikke i Trondheim nå, jeg sitter i mitt rom, det er ingen green screen bak her, nei. Nei, jeg bare tuller med dere. Så jeg hadde det helt fantastisk oppe i Trondheim på Torekon, jeg lurte dere også litt med et Instagram-bilde der jeg kyssa en venninne av meg. Don't worry, folkens, det å kysse en venninne, det er ikke så big deal. Altså, ja, det er et kyss og alt sånt, men man har ikke gifta seg for det. Så det er bare moroskild. Ta det som en god spøk. Ta og le med oss. Vi synes det var helt amazing morsomt. Så ja, jeg lastet jo opp et bilde etterpå sammen med meg og Mia og sa at det her var bare tull. Vi er bare gode venner. Faktisk, fun fact. Jeg traff Mia for første gang på lørdagen. Så ja, vi har ikke kjent hverandre lenge i det hele tatt. Det var veldig sånn spontant å bare plutselig bare, ja. Skal vi ta og lage et sånt kult Instagram-bilde der vi troller hele fansen min? Der vi bare kysser oss og bare, ok, bare, så tok vi et bilde og så bare lastet opp og så bare, lol. Så jeg håper dere i hvert fall syntes det var morsomt. Jeg og Mia syntes det var helt awesome i hvert fall, det var veldig moro. Så ikke tenk på det, vi har ikke slått opp eller noe sånt, vi har aldri vært sammen, vi bare syntes det var veldig moro å ta en liten spøk. Så ja. Uansett, folkens, nå begynner vloggen her å bli ganske lang, den er vel snart 8 minutter. Så uansett, tusen takk for at du er så awesome. Legg igjen en tommel opp, subscribe hvis du ikke har gjort det. Kommenter om du har noe ønsker, om du har noe hyggelig du har lyst til å si til meg, eller hva som helst, så gjerne kommenter. Så snakkes vi, folkens. Yes, ha det bra!